unnskyld, ass. Jeg vet ikke, jeg vet at jeg skal være gammel nok til å vite hvor jeg skal gå igjen, men nå vet jeg ikke min arme buksrev, som vi sier hjemme hos meg. Mother, I have gone astray. I'm sorry, but I've lost my way. Jeg skrev Mother for 3 år siden. Jeg var i ferd med å liksom flytte hjem fra London til Norge. Everybody knows my name here, but nobody really knows me. Det var en del av meg som følte at jeg hadde tatt en omvei, da. I forhold til at jeg vil uttrykke meg selv gjennom å synge det jeg skriver selv. If I close my eyes real tight, I can see what might have been. Nå kjører vi på. Du er gravid. Du må kjenne spenn. Men så tror jeg det er litt viktig den stemmen på den 18-åringen som satt med kassegitaren sin. Og høre etter, hva var det du trengte da? Hva er det jeg ikke har gitt deg? Jeg har ikke gitt deg noen ting. Jeg har jo bare ikke hørt på deg i det hele tatt. If I turn out all the lights, I can sit and just pretend. Mother, I'm afraid to fall. I don't know who else to call. Nå vet jeg ikke hvor jeg skal snu meg. Da må man ha tak i mammaen sin. I want to come home. Where the streets lead back to where I'm found. Where my feet feel steady on the ground. I want to come home. Mother, can you take me home to you? Når jeg skriver, så skriver jeg alltid etter nesten et bruksområde. Hvor skal denne låta brukes? Skal den brukes på klubben? Skal den brukes i bilen? Skal den brukes når du er lei deg, når du er glad? Men det her var kanskje en av de første låtene som jeg skrev på mange år som bare på en måte falt ut av meg, og jeg lot den få leve. Mother, can you hear my voice? Calling through the dense white noise. Det er så mye annet at jeg vet ikke helt hva som ekte lenger. I've been chasing dreams and sparks, and on the way, I lost my heart. Det står noen og vifter med noen dollars borti der, så da springer du dit, ikke sant? Jeg følte at jeg hadde mistet plassen min litt. If I sit alone real still, sometimes I can feel you here. Maybe you could take the wheel and try and get me out of here. Mother, I have gone astray. Tell me I will be okay. Jeg kommer alltid til å skrive låter for andre. Men det har vært utrolig godt nå å få litt pusterom til å bare være fri. Men så begynner jeg å savne den andre nå. Så det er jo en konstant kamp med seg selv.